Nå skal vi ta for oss desserter. Desserter et stort mangfold. Vi har veldig mange ulike typer desserter. Derfor det veldig greit å dele de inn i noen undergrupper. Undergruppene isdesserter. Da har vi forskjellige typer is, som kan være parfait, generelle kremiser, og sorbet. Det en generell mal på iser. Kalde desserter, det jo da alt som kaldt. Det kan være karamellpudding, det kan være forskjellige andre typer puddinger, det kan være fruktsalat, slike typer desserter som dette her, det kalde desserter. Varme desserter, der har vi også veldig mye forskjellige. Enkle eksempler på det soufflé, eller det kan være en varm pai. Dessertsauser siste punktet. Der har vi også veldig mange forskjellige typer sauser. Der kan vi lage vaniljesauser, som da en legert saus med eggeplommer. Vi har karamellsauser, som igjen da en del av sukkersauser. Og når vi prater om sukker, så jo sukkerlake noe vi bruker veldig mye på kjøkken. Og når vi lager sukkerlake, så går vi etter en skala som heter Baumé-grader. Baumé-grader, det vil rett og slett si forholdet sukker i forhold til vann. Dersom man har 100 gram sukker på 1 liter vann, da har man 1 Baumé-grad. Har man 1 kilo sukker på 1 liter vann, så vi oppe i 37 Baumé-grader. Så skalaen går fra per 100 gram sukker ekstra du har, fra 100 gram per liter vann, så det 4 Baumé-grader opp. Så det vil si, har du 1 liter vann, 200 gram sukker, så har du 5 Baumé-grader. Noe vi bruker veldig ofte på kjøkken, det 25 Baumé-grader. Det vil si at vi har 1 liter vann og 700 gram sukker. Dette ganske søtt, så i noen tilfeller, til en fruktsalat for eksempel, så bruker vi gjerne 17 Baumé-grader, som vil si at det 1 liter vann og 500 gram sukker.